Harald Tom Nesvik, nå vil altså vingrossistene at Vinmonopolet skal ha helt normale åpningstider. Det vil si, hvis det er et senter, så skal de åpne til klokken 8 om kvelden, for eksempel. Men det må jo da være som søt musikk i en Fremskrittspartismanns ører. Ja, det skulle jo blott bare mangle at Vinmonopolet kan ha få lov til å åpne sine butikker når kundene ønsker å handle på butikken. Det er jo en sånn formynderstat bare som holder på med å fortelle at den og den type vare får du bare kjøpe etter eller før et visst klokkeslett, mens konkurrerende vare kan du kjøpe når du måtte ønske innenfor et annet tidsrom. Sikkert ditt er jo bare rett og slett bare å kunne behandle øl med en alkoholprosent opp til 4,75 på samme måte den som du og vin. Hvilke fordeler ser du nå ved at vingrossistene fremmer dette forslaget? Nei, fordel, så det har jo rett og slett med at vi som kunder kan få et tilbud som vi selv ønsker, og utifra det handlemønsteret som vi ønsker, kommer ikke til å medføre at folk drikker seg fullere eller drikker oftere, etc. Men det gjør at vi får mer kontinentale vaner, vi kan få et annet type drikkemønster, og at vi kan få lov til å velge flaske vin til maten i stedet for å måtte kjøpe et brett øl. I hvilken grad tror du dette eventuelt innvirker på grensehandelen? Nei, altså, hovedsaken knyttet til grensehandelen er jo prispolitikken. Så jeg tror ikke det får den store innvirkningen på grensehandelen i det hele tatt. Men det kan gjøre er jo selvfølgelig at vi får et annet type alkoholkonsum, at vi da drikker vin i stedet for øl, eller, men i hvert fall at vi som forbrukere, vi som kunder, kan få lov til selv å velge i stedet for at staten skal velge for oss. For at dette skal gå igjennom, så må jo dette behandles av Stortinget. Tror du noe på at man vil få gjennomslag for dette ønsket som vingrossistene har? Med det sittende rød-grønne kaoset, nei. Hva gjør du da? Vi kommer til å fremme forslag om det nettopp for å se på hvordan dette er, altså hva er situasjonen i Stortinget. Og jeg forventer jo at på sikt så vil også fornuften komme frem her. Om ikke fornuften kommer frem i denne stortingsperioden, så får vi i hvert fall satse på det at skiftet skjer i 2013, og da er det i hvert fall mye fornuft inne i bildet.